Christer Rake og Joakim Rida tok hjem den siste etappen av Glava Tour of Norway etter et fantastisk rykk på de siste kilometerne. Rake holdt unna for et jagende hovedfelt på imponerende vis. Nei, så bra som har kjørt hele uka, så synes jeg det var deilig å få virkelig resultat igjen for det. Som har kjørt så utrolig bra som har. Sammenlagt var det ingen som kunne gjøre noe med den unge Rabobank-rytteren Wilco Kelderman. Han sto imot alle angrepene på den siste etappen og vant det første Glava Tour of Norway. I'm super happy. It's unbelievable, yeah. So beautiful race and the team were great. I'm so happy now. På tross av Nederlands sammenlagtseier ble det likevel en stor norsk dag med etappeseier og ikke minst tredjeplassen sammenlagt til Vegard Robinson Bugge. Topp tre, det er utrolig bra. Så ja, etappryddet ble ganske redda nå siste dagen. Så man har kjørt bra underveis.